Da har jeg tenkt å begynne med å bare introdusere meg selv, hvem jeg er. Som du hører, så hører jeg sikkert at jeg kommer fra Molde. Jeg er født og oppvokst i området rundt her og har jobbet med utgangspunkt i Molde. I øyeblikket så er jeg ansvarlig for en utviklingsavdeling til et firma som heter Merit Consulting. Skal si litt mer om hva Merit Consulting er for noen ting, sånn at dere har litt mer forståelse for mitt ståsted i forhold til temaet. Jeg har en bakgrunn uten så mye formell utdannelse innenfor området. Jeg har gått på en IBM-skole en periode. Men utover det så har jeg bakgrunnen min fra næringsliv, fra ERP-bransjen. Så jeg jobber nå i et firma som heter Merit Consulting, som nevnt. Jeg har også jobbet i en del andre selskap, men det de har til felles er at jeg har alltid jobbet med et ERP-system som i dag heter for M3. Jeg vet ikke om noen kjenner til det eller har hørt om M3. Jeg er ikke så overrasket hvis ingen har gjort det. Det er vel også kalt M3, ja. Og firma som dere kanskje kjenner til her, lokalt, så benytter Brunvoll motorfabrikk. Brunvoll benytter M3. Oskar Skylte benytter M3. Kjørte i gang for et par år siden. Tine benytter, og vi fikk nettopp en kontrakt med, eller ikke vi da, men felleskjøpet i Norge har nettopp inngått kontrakt om å implementere M3. Så M3 er et mindre system enn SAP, som dere sikkert kjenner til. Kan sammenlignes til stor del med SAP. Men SAP er jo det foretrukne blant annet av de store selskap som Statoil. Vi har de fleste kundene våre i segmentet under, men da i segmentet over Axapta. Skal vi se nå, hvis vi finner igjen den der. Bare si noen få ord. Ja. M3 er eid av et system som, eller utvikles av et firma som heter Infor, som har 70 000 kunder. Et fåtal av dem bruker M3. De er store i USA, blant annet innen både ERP og også system for offentlig og helse. Og det er vel etter SAP og Oracle, så Infor nummer 3 innenfor sånne system. Jeg har litt utfordring med prosjektøren her, så det er litt vanskelig å se alt. Merit ble startet for nøyaktig 10 år siden i Molde, Ålesund og Trondheim av en 30 personer som tidligere hadde jobbet innenfor låsen, som senere da ble kjøpt av Infor. Og vi er da en partner til Infor. Vi har i dag vokst, så vi finnes i 11 land i Europa, og har rundt 500 kunder. Og det vi jobber med, heller ingen spesielt bra slide når mye av grafikken forsvinner, men det vi gjør, det er at vi implementerer M3, vi selger M3, vi gjør alt rundt implementering. I tillegg så utvikler vi egen programvare, og vi har også selv også serviceavtaler og tjenester til de bedriftene. Ja. Fokus på en del bedrifter eller bransjer, og jeg vil si det at vi i like stor grad
innenfor det vi jobber med, er nødt til å være forretningskonsulenter med mye kompetanse innenfor bransje. Vi jobber like mye med forretningsprosesser som vi jobber med IT-tekniske ting. Jeg har da ansvar for en gruppe som jobber med et produkt som vi kaller for Meritportal. Det er løsninger for business intelligence, mobilitet. I tillegg jobber vi med portaler, og blant annet da salgsportal, som vi skal komme tilbake til. Så det her er et produkt, men med fokus på både salgsportal, som ikke ser spesielt fancy ut her da, men også mye fokus på mobilitet. Så min bakgrunn tidligere, før jeg ble ansvarlig for produkta, er at jeg har vært utvikler, systemarkitekt og forretningskonsulent innenfor de områdene. Også e-commerce. Det første kjennskapen jeg fikk til e-commerce er vel nå for ca. 25 år siden, faktisk. Da jeg jobbet en periode mot Volvo, primært underleverandører til Volvo, men da med fokus på elektronisk data, så EDI. Har det vært noe inne på EDI innenfor temaet her? Bilbransjen utviklet en egen standard på 80-tallet, på grunn av at EDIFAX-standarden tok for lang tid og ble for generelt, så lagde de en egen standard. Og vi var med og lagde løsninger rundt det for å knytte underleverandører til Volvo opp imot Volvo. Etter hvert også Ford og en del andre, men det startet med Volvo. Det har også med at vår bakgrunn, Intensia, matematikk, det er norsk-svensk. Låsen og Infor, som da er vår partner i dag, så Infor, de er amerikansk eid. Et amerikansk selskap. Det var bakgrunnen. Når jeg fikk spørsmål om å ta noen timer her, så fikk jeg den her, som dere sikkert har kjennskap til, sikkert lest fra perm til perm. Så jeg har gått gjennom tre kapittel som jeg fikk som tema. Så jeg har også forsøkt å relatere det jeg går gjennom til en del der. Samtidig er det klart at bakgrunnen min, det er primært å jobbe i den bransjen som er praktisk orientert. Mye av det her har mye relevans i forhold til det vi jobber med. Så jeg har jo forsøkt å trekke sammenligningen der. Men jeg har ikke gått slavisk etter den her. Har dere vært igjennom kapittel 12-14 i forkant? Nei. Det går jo mye på strategi, så det er det jeg vil fokusere på. Strategi i forbindelse med e-commerce. Hvorfor? Hvordan? Men forsøke å relatere til da praktisk arbeid, som hvor jeg har min bakgrunn. Og når det skal være sagt da, det jeg har lest gjennom her, så er det som sagt, det er mye her som vi ser er meget relevant i forhold til den kjennskapen eller det som jeg jobber med til daglig. Men det er en liten utfordring med det at den her er jo skrevet
mye med fokus på større prosjekt, større bedrifter enn det som vi vanligvis jobber med her. Som et eksempel her så bruker de en grei case egentlig, men det er et eksempel med Vodafone i India med 130 millioner kunder, tror jeg det var, og prosjekt sammen med Microsoft. Og det er klart, det er sånne prosjekt som vi aldri kommer borti. Det er en helt annen bransje. Så mye av det som vi ser her er relevant, men kanskje mer, litt mer omstendelig enn det vi kjenner til fra de kundene og den verden vi lever i. Hvis vi starter å se litt på strategi, de fleste bedriftene har en strategi, organisasjonsstrategi. Den kan være godt formulert, den kan være mindre godt formulert, varierer litt. Jeg vil vel også si at norske bedrifter er ikke alltid de som er flinkest til å drive strategiarbeid. Strategien blir litt til underveis. Men det er jo viktig at en bedrift har et klart forhold til hvor de ønsker, hva de skal gjøre, hvordan de ønsker å fremstå, og så videre. Neste steg i forhold til det her, det er jo da å gjøre den strategien om til en e-commerce-strategi. Og der kan vi vel si det at det er få bedrifter som vi kjenner til som gjør en grundig jobb på det området. Når jeg begynte å jobbe med ERP på siste del av 80-tallet, så kan du si at ERP var ganske nytt for mange. De visste lite om hvorfor de skulle ha det. De hadde en idé om det, men mange gjorde det fordi at de visste at alle var på vei over. Konkurrerende bedrifter hadde ERP-system, men mange av de kundene som vi jobbet med da var førstegangsbrukere av ERP. I dag har alle et klart forhold til hva de skal med et ERP-system, i forhold til planlegging, i forhold til økonomisk oppfølging, og alle har et bevisst forhold til det. Da kan man si at e-commerce er litt likedan, at vi har sett ganske mange bedrifter som har en formening om at e-commerce er noe de er nødt til å forholde seg til. De har lyst til å nå et marked, men de har i utgangspunktet ikke gjort seg opp en grundig formening om hvordan de skal gjøre det, og hvordan det her henger sammen med resten av prosessene i bedriften. Og det ser vi også med mange prosjekt vi går inn i, at vi er nødt til å være med i en prosess rundt å definere hva er det egentlig vi skal oppnå. Hvorfor er det her viktig for bedriften? Jeg har tatt med den her. Det er mulig å ikke kjenne til den. Den var også med i kapittel 12. Jeg er ikke den som har lest Michael Porter på de siste årene, men det her er jo en modell som er ganske grei i forhold til å se hvordan ting påvirker bedriften. Dere har sikkert like mye kjennskap til selv modellen i utgangspunktet som jeg. Men det som er interessant her, det er å se hvordan den modellen kan brukes i forhold til e-commerce. Og hvis vi starter med å se på leverandørsiden, og så ser vi hvordan påvirker e-commerce leverandørsiden.
Og det som har skjedd, det er jo at e-commerce i dag gjør at bedrifter og enkeltpersoner har en helt annen tilgang til produkt, til leverandører, enn tidligere. Det gjør også det at alle har stort sett den samme muligheten til å forholde seg til leverandører. Auksjoner. Det har ført til større grad av standardisering av produkt. Pris, mindre differanse i priser. Alle har vært på nettet og sammenlignet priser på produkt før de kjøper det. Eventuelt gå på nettet og sammenligne priser før den går i butikken og kjøper det. Det her også påvirker også på samme måte business to business. Bedriftene har i dag en mye større mulighet til å få informasjon, sammenligne og da velge de leverandørene som gir de beste vilkårene. Altså mye mer transparent situasjon i forhold til leverandørene. Så hvis en ser hvordan det totalt sett påvirker, så vil jo det si at leverandørens makt på mange måter har blitt mindre. Bedriftene og også den enkelte konsument har i dag en langt, langt større makt enn hadde tidligere. Hvis vi ser på kundesiden, så blir det jo akkurat det motsatte. Hvis vi som bedrift ser ut på våre kunder, så vet vi det at de har en helt annen mulighet til å sammenligne priser. De kan kjøpe hvor de vil. Informasjon er tilgjengelig. Informasjon om alt fra hvor de får varene raskest levert. Detaljert informasjon om produkt. Tilgang til et globalt marked. Enklere å bytte leverandør. Mindre trofaste kunder. Tidligere så gikk en til den leverandøren som en kjente best. I dag så er det mye lettere å switche mellom et stort antall leverandører. Og det gjør det mye enklere og billigere også for kunden. Anbefalinger, blant annet via nettverk. Dårlige leverandører blir avslørt mye tidligere. Det sprer seg informasjon via nettverk. Og det er mye lettere å evaluere ulike leverandører. Så da kan vi si det at kunden sin makt har økt, selvfølgelig. Kundene har i dag en mye større makt enn tidligere. Hva da med nye aktører? Hvis du ønsker i dag å gå inn på et marked, så er det i utgangspunktet mye enklere enn det var tidligere. Stort sett alle, med en relativt enkel innsats, kan lage sin egen online business. Kan etablere seg på en markedsplass. Mye lettere å få tilgang til informasjon. Med lettere å analysere marked. Det er, vil si, det er raskere og billigere å etablere seg. Og et rykte om ny aktør sprer seg mye raskere. Så det vil si det at barrieren for å være en ny aktør på mange måter er
mindre enn før. Samtidig så vil jeg også si at det her trenger ikke være helt entydig. Det er enklere i dag å starte opp en norsk eller engelsk? Norsk. Norsk, ja. Greit. Det er enklere å starte opp en online business. Det er enklere å komme inn på markedet. Men det betyr ikke det at selv om det praktiske er enklere, så er det ikke sikkert at det gjør det enklere å komme i gang. Så jeg er ikke 100% enig i at vi kan si at det har en decrease i den sammenheng. Det vi har sett også med e-handel er at på mange områder så er det blitt flere aktører, på andre områder så blir det færre aktører. Og det gjør også, for eksempel med det at en leverandør kan, som da har mulighet til å operere med bedre priser, bedre betingelser, har lettere for å komme ut enn andre. Prisene på produkt, prisene på tjenester presses ned. Og det gjør også det at marginene er lavere, og det gjør det jo også mer utfordrende å starte ny business. Sammen med business reputation sprer seg raskere. Og det er jo bra for dem som gjør ting rett, men det er desto verre for dem som ikke gjør ting rett. Det gjør jo også det at dem som har problem, eller dem som ikke klarer å oppfylle den servicegraden som kundene forventer, det ryktet sprer seg også raskt. Så den her er litt sånn begge deler, vil jeg si. Hvis vi ser på alternative produkt, servicer, så er det klart at det i dag er en større utfordring for bedriftene enn tidligere. Det er lettere å få nye produkt ut på markedet, fordi at informasjon går mye raskere. Informasjon kan spres via mange flere kanaler, og muligheten til å kjøpe alternative produkter er mye enklere. Så det vil si det at bedriftene i dag har en mye større utfordring med å sikre at det er deres sine produkter som blir valgt. De har en større utfordring med å at når det kommer nye produkter på markedet, så har de en større utfordring med at kundene gjerne vil prøve det, gjerne vil velge det, i stedet for å fortsette å kjøpe de samme tjenestene, samme produkter. Så det vil jo si det at absolutt at det er en større trussel for bedriftene i dag. Det er med nye aktører som kommer med nye produkt og tjenester. Og den siste, rivalisering mellom eksisterende bedrifter, er jo i dag en større utfordring for de fleste bedriftene enn det var tidligere. Markedet er langt mer effektivt. Informasjon mye mer transparent. Og ikke minst, antallet konkurrenter har i større grad økt. Lokalisering er ikke i dag en like viktig sak som tidligere. Det blir på samme måte som
Som, det er sikkert mange her også som har kjøpt produkt fra Kina for den del, direkte i e-handel. Ingen aktører mellom, direkte en enkel forsyningskjede, og har tilgang til leverandører i Kina som var utenkelig å ha direkte tilgang til som konsument for noen få år siden. Vi ser også så bestille ja, fra jeg har stort sett hvert år bestilt noen julekort og bøker, bildebøker fra Apple. Og det er like interessant hvert år å se hvilke land det kommer fra. Så det kan komme fra Tsjekkia, de siste to årene tror jeg, det kommer fra Irland, det kommer fra Nederland. Så det kommer, du har ingen idé. Du går alltid inn på samme sted. Du har ingen idé hvor ting kommer fra. Det spiller ingen rolle hvordan hverken butikken eller forsyningskjeden er lokalisert. Så det gjør at konkurransesituasjonen er en helt annen. Vi har ganske mange kunder på inne møbelbransjen. På 90-tallet så hadde vi ja, sikkert 80% av norske møbelbedrifter og kunder av oss kjørte Movex M3. Og det vi har sett der, det er jo at altså på den tiden der så kjøpte mange kunder norsk. Du kjøpte IKEA, eller du kjøpte norsk, eller du var litt avviker og kjøpte fra andre land. Enten på grunn av design eller på grunn av lav pris. Men de fleste valgte norsk, for det var naturlig. I dag ser vi jo at bransjen har endret seg totalt. Og det er også sånn at kjøper du norske produkter i dag, så har du ingen idé om hvor de er produsert. Så det gjør at den konkurransesituasjonen som vi så bare for 15 år siden er totalt forandret. Skal vi se. Der. Så hvis vi går tilbake til da Porter sin modell, så kan vi jo si det at e-commerce har påvirket markedet i de fleste bransjene i ekstremt stor grad. Og man ser det at tyngdepunktet, altså makten, har forskjøvet seg i forhold til leverandør, kunde, så er det helt klart at tyngdepunktet på den siden der flytte over på konsument og på i business to business også på kundesiden. Og de fleste bedriftene har også en mye større utfordring fra nye aktører, fra nye produkter, nye service, nye tjenester som kommer mye raskere inn, og også en økt konkurranse internt. Og hvis man da ser på strategi innen e-commerce, så kan jeg si det at de fleste bedriftene, en del bedrifter de er litt mer proaktive, men relativt mange bedrifter er også gjør sine steg inn i e-commerce-verden basert på de tingene som skjer her. Og det er klart det største eksempelet på det, som man kanskje ser, jeg skal ikke snakke så mye om det, det er også ting, bransjer som ikke vi er inne på, men det er jo musikk, film, bøker. Musikkbransjen, der har det jo skjedd en enorm flytting av makt over dit. Og ikke alle har klart å følge med. Og hvis man ser i bokbransjen i dag, så kan man vel si at der forsøker også mange å holde igjen. Og på grunn av i Norge, at vi, i Norge har vi et sterkt regulert marked også, så gjør det at bremser utvikling. Men det er vel i dag få som tror det at de klarer å stoppe utviklingen. Og bokbransjen er vel den neste musikkbransjen. Selv om det kanskje ikke går så raskt. Og at det ikke blir så dramatisk som det som har skjedd med musikkbransjen. Men hvis vi ser på
de bedriftene som vi jobber med, så er det ikke, har det ikke gått så raskt eller vært så ekstremt som for musikkbransjen. Men det er mye de samme forholdene som spiller inn. Det er en dreining i markedet som gjør det at bedriftene, i stedet dem som ikke ønsker å være proaktiv og være ledende i det her, de er etter hvert nødt til å være med over. Jeg skal ta noen eksempel på det også i forhold til noen kundecase som jeg har forberedt her. Der. Hvis dere har spørsmål underveis, så bare så tar vi det underveis. Det er, som sagt, det er ikke sikkert de kan svare på alt i forhold til læreboka her, for den er relativt fersk for meg. Men jeg kan i alle fall forsøke å svare ut ifra den erfaringen vi har opparbeidet. Hvis den da sier, basert på det vi har sett på nå, at utifra det så har de fleste bedriftene i dag et forhold til e-commerce. Noen har et mer ambisiøst forhold til det. De har ønske å være ledende, mens andre gjør det, som sagt, fordi at det er en nødvendighet eller et krav fra markedet. Og da er det neste, er jo hvordan skal du gjøre det her? Som jeg var inne på først, det vi jobber med er jo å implementere ERP og i tillegg utvikle egen programvare som vi også selv implementerer. Og det vi ofte ser i forhold til de e-handelsløsningene, e-commerce-løsningene vi har, er at vi ofte kommer som et system nummer to. De fleste bedriftene har ofte prøvd, og de forsøker gjerne i en begrenset grad for å bygge seg erfaring. Men det mange ser er at de starter med et sånt prosjekt mye ut fra et teknisk perspektiv. Du kan ha en salgsavdeling som overlater det her til sine IT-folk og sier at vi skal ha opp en e-handelsløsning. Resultatet kan jo ofte være det at jo, de får produkter på markedet, de kan koble opp noen kunder, men på grunn av at de ikke har gjort en grundig jobb og se hvordan, hvorfor, hvordan, hva hensikten med det her, så må de ofte i løpet av relativt kort tid gå tilbake og si at her må vi gjøre en grundigere jobb og kanskje revurdere den jobben de alt har gjort. Og det som er viktig i en sånn prosess, det er jo og gjør en strategivurdering. Og som vi var inne på først, ofte har ikke bedrift i utgangspunktet en strategi i forhold til e-commerce. Det blir av den grunn flyttet over til å være en teknisk IT-sak. Og etter at erfaringene har kommet, så må de da gå et skritt tilbake og gjøre den prosessen her. Det vil si, gjør en analyse. Skal ikke gå så detaljert i fremgangsmåten. Det står mye om i boka her. Men gjør en analyse. Hva er hensikten? Hva er konkurransesituasjonen? Hva er det bedriften ønsker å oppnå? Et spørsmål som en blant annet bør stille seg er det her en tingen gjør fordi at den ønsker å gi kundene bedre servicegrad? Er det her noe den ønsker å gjøre for å gjøre sine interne operasjoner mer effektive? Kanskje den ser muligheter til å
redusere bemanning. Det er jo en effekt vi har sett i stor grad. For noen år siden så måtte jo alle bedriftene ha mange personer som satt på kundebehandling, ordremottak. En del har jo sett det her som en mulighet til å redusere den kostnaden. Men en annen formål, det kan jo være det at en ønsker å nå et større marked. Og da har en jo en litt mer aggressivt utgangspunkt. At det her er ikke bare for en effektivisering, eller for å opprettholde eller forbedre en servicegrad, men det her er faktisk noe en gjør for å videreutvikle bedriften videre. Så alt det er viktige ting å ta stilling til. Og vi ser også det at når vi spør, altså hva er formålet med det vi skal gjøre, så er det litt, ikke alltid like lett å få svar. De løsningene vi leverer, de er primært rettet mot business to business. Og det vil si at de er ganske fokusert på ordreopptak, på oppfølging av ordre. Altså det er de som bruker de løsningene vi lager, er primært bedrifter som har kunder som er repetitive, altså som går inn frekvent. Vi har ikke gått inn på det markedet som er mer fokusert på å nå ut på nye marked, altså være markedskanaler. Amazon, MPX, alt det. Hvis man går inn der, så ser man at fokusen er jo i like stor grad å få informasjon ut. Og vise at vi har den beste produkten til den beste prisen. Og jeg hadde blant annet et case i fjor, en dansk bedrift. En av de største distributørene av leketøy i Norden, som skulle ha en e-handelsløsning. Og den forespørselen gikk vel til oss et par til. Og det vi så av den forespørselen, det var det at de hadde fokus på den business-to-business effektive ordrebehandlingen. Og mest sannsynlig så var utgangspunktet for den, det var at bedrifter ønsket å effektivisere sin egen ordrebehandling internt, og de hadde sikkert et krav fra kunder lokalt, eller kunder de hadde fra tidligere, til å komme opp med en sånn løsning. Men i prosessen, utifra besvarelsen vår sikkert, så stilte spørsmål med en del ting, så snudde de totalt om, og endret fokusen til at det her skulle være en markedskanal. Vi fikk ikke ordren, litt synd, men det var heller ikke riktig i forhold til løsning de skulle velge. For det de ønsket, det var i like stor grad at det her skulle være en mulighet til å komme ut og få flere kunder, til å få informasjon ut, kanskje til og med få informasjon helt ut på konsumentnivå. Så der så vi det at de hadde startet med en strategi som nok ikke var gjennomtenkt, og så egentlig i prosessen som ligger der, at det her var ikke grunnig nok jobb, og måtte gå tilbake og endre den før de gikk videre. Sånn sett så var det jo bra for at det skjedde, for hadde den skjedd lengre ut i en prosess her, så er det klart da er det både mer kostnadskrevende, tidkrevende å endre en strategi, eller eventuelt de har endt opp med en løsning som ikke var det de egentlig skulle ha. Når du har en klar strategi, hva en ønsker, da kan en formulere, bryte ned og formulere hvordan. Planlegging, gjør noen analyser i forhold til kost-nytte. De aller fleste bedriftene i dag, for å gjennomføre et sånt prosjekt, så har ledelse eller styre, alt etter hvor store investeringene er, et krav om at det må gjøres en kost-nytte-evaluering før de gjør et valg. Alle IT-sjefer i dag er nødt til å legge frem
kost-nytte evaluering før de får ja på de store investeringene. Ja, budsjett, risikoanalyse og en plan, businessplan. Det neste er jo da implementering. Og det er jo det vi har opplevd når jeg nevnte i sted også, at vi ser en del kunder som har gjort kanskje et første prosjekt og er nødt til å gå tilbake og gjøre en grundigere jobb. De hoppet over den, til stor del hoppet over den, men gikk rett på den. Fant en løsning, og startet implementering. Gjør den det riktig, så bør den jo her ha en god prosjektplan. Allokere ressurser, planlegge, og definere, ja, som det står her, hva skal den gjøre, hvem skal gjøre det, når skal det gjøres, og hvor skal det gjøres. Og gjør den det på den måten her også, så vil den planen her i like stor grad involvere salg, marked, kunder og ikke IT-personell, for å si sånn. Hei. Og når er norsk eller engelsk? Norsk. Norsk. Jeg var nemlig spurt på forhånd at jeg regnet med at det var en del ikke-norsktalende eventuelt som dukket opp, så det er derfor jeg spør. Etter implementering, som forhåpentligvis går bra, så er jo fleste ganske happy. Og da er det lett å fortsette rett bortover. Det som er viktig, det er jo å alt initialt ha en plan om hvordan man skal måle hva man har oppnådd. Hvis man for eksempel ønsker å øke servicegraden til kundene, så er man jo nødt til å måle servicegraden etter implementering for å vite om man oppnådd den skulle. Ønsker man å få flere kunder og økt omsetning, så er det viktig at man kan måle det. Og nå er det jo sånn at de færreste eksisterende bedriftene erstatter alle gamle kanaler, marked- og salgskanaler, med en e-commerce-kanal. Dette blir jo en ny parallell kanal, og da er det viktig å kunne måle effekten av den kontra effekten av de eksisterende kanalene. Sånn at han kan her si helt klart, har han oppnådd det han ønsker, og det han har definert skal måles. Og det kan jo måles på ulike måter. Det er jo viktig at han definerer noen KPI-er, performance, key performance indicators, på for eksempel økt salg, på, ja, som kan definere servicegrad, intern effektivitet, og så videre. I dag finnes det jo også en god del andre muligheter, selvfølgelig. Man kan jo skaffe tilgang til informasjon om hvor mange treff har vært på hjemmesiden. Da snakker vi jo primært om konsumentmarkedet. Hvor mange kunder er ute og søker etter produkter. Ja, og den typen statistikk som er tilgjengelig. Og det har vi også opplevd i forbindelse med andre deler av produkter som vi har, at vi nå i dag, i tillegg til interne basisdata for å måle KPI-er, resultat av sånne prosesser, også mikse det sammen med Google Analytics, eller tall som vi kan trekke ut og gjøre analyser på for å se effekten av et sånt prosjekt.
såpass. Vi som leverandør i det her, det vi opplever, det er jo at i alle fall hvis en følger en sånn modell i større eller mindre grad, da kommer jo vi inn her og får da en et request for quotation, en RFQ eller noe annet, der bedriften har formulert sine behov, hva de ønsker. Der er det jo også interessant å se det at de varierer i meget stor grad. Mange bruker jo også eksterne konsulenter. Nå er vi et konsulentfirma som skal snakke fint om andre konsulenter også. Men vi ser også det er mye dårlig håndverk som kommer inn på det området. For en del sånne forespørsler, de opplever vi mer som en ønske om å erstatte dagens prosesser med ny teknologi. Der de har skrevet kanskje en lang liste med detaljerte krav, som egentlig bare er med på å fortsette å jobbe eksakt som de gjorde tidligere. Det som er mye mer interessant for oss, det er jo at den her definerer business case. At han definerer hvordan er det vi, hva er det vi ønsker å oppnå, og ulike case. Fordi at en meget detaljert liste her med akkurat hvordan ønsker vi å jobbe, vil jo egentlig bare gjøre det at han får analysert om nye løsninger kan løse dagens krav i stedet for å ta blikket fremover og kanskje se at her finnes det muligheter med å ta i bruk ny teknologi. Ok, vi har norsk eller engelsk? Norsk, ja. Når jeg spurte hvordan jeg pleier å legge opp, så fikk jeg beskjed om at vanligvis pleier å holde på i 45 minutter, og så en pause. Så da er vi velkommen til første pause. Så skal vi fortsette igjen kvart over. Jeg ser litt sånn dårlig synkrone klokka der med klokka mi. Kvart over. 11 da, sier jeg.